ingen steder og ingen mennesker er uberørt av miljøgiftene. Vi må forstå menneskers drømmer og forestillinger for å forstå vårt forhold til giften. Jeg tror at det er nødvendig med kunnskap om hvordan gift påvirker jorda, og at den gifta ikke bare forsvinner. Men så lenge vi ikke vet, så vil det heller ikke bli en felles forståelse. Derfor skal vi forske på menneskene som bruker giften. For det gjør vi alle.